kilos here, overhead sets up, make it 360. Er du... Er vel klart, ja. Dyre der? Ja. Jeg spotter. Et spotter. Jeg er jo av og til deilig tjukt med dyre. Jeg har sett den ene YouTube-videoen, han er en fyr som flyr på et rådyr. Ja. I statene. Au! Oh! Ja, da er vi klare. Skal det kan være litt småglatt, og at det er baktangs, ikke? Ja, ikke være for her. Ja. Kjeller Traffic, Lima, Romeo, Oscar, taking off runway 1-2, right turn to Livia, Haugåsen. Og da går vi. Da er det engine instruments, og vi har airspeed, alive. Kjell Traffic Lima Alpha X-ray final runway 1-2. Fortsett. Fjell. Det er plutselig hvorfor folk begynte å drifte litt her. Det kjenner til den her, den trackbuggen. Ja. Altså når du sentrerte den, så lenge du har den inne i den headingbuggen, så holder du å runne med track. Ja. Det er genialt. Ja, det er smart. Kom vi oss ut her da, det gjør vi kanskje det. Ja, jeg tror det. Haukosten er klar i hvert fall. Oi, sånn. Det er litt sånn tett innover her. Ja, jeg tror jeg kanskje... Finger her er nok lurt. Ja. Kjeller Traffic, Lima Romeo Oscar, turning right, climb out 1-2. Det var litt sånn hoppet her, gitt. Ja, må vi prøve å komme oss... Tøyre enn akkurat å ligge i pattern, da. Ja. Ellers går det an å fly ut... Her da, Grorud. Groruddalen. Ja. Melder det, jeg tror. Kjeller Traffic, Lima Romeo Oscar, outbound Groruddalen, 1600 feet. Følelsen av sånn skuddredning, vet du. Og der står tårnet. Det er klart helt nedover, vet du. Og rett over Oslo sentrum, så... Hvor er det bak i der, Tom? Det er kjempebra. Jeg koser meg, jeg. Det er bra. Jeg har jo to erfarne piloter foran meg, så ganske happy. Det er bra. Kjeller Traffic, Lima November, Mike Tango Hotel on ground. Radio check, someone read me. Radio 5, Lima Romeo Oscar. Thank you, Lima Romeo Oscar, Tango Hotel. Skru av taxil og utsid og få. Landing er fint å ha på, akkurat i nabolaget her.
det er ikke den der gravlønnen eller noe sånt. Dit skal jeg ikke. Ikke enda, hvertfall. Jeg får se. Vi ser i løpet av dagen, da. Det her går. Oslo Approach, Lima November, November, Romeo Oscar. Lima November, November, Romeo Oscar, Oslo. Outbound Haukåsen, 1700 feet, local VFR, request traffic information. Lima Romeo Oscar, Skog 3611, Kanage Gardermoen is 999. Skog 3611, Lima Romeo Oscar, Kanage 999, Lima Romeo Oscar. Det var bra du sa. Responder, code 750-2000, climbing 7000. Norshuttle 750, good morning, identified, climb ICD, flight 210. Cut letter 210, Norshuttle 750. Ja, det er kommet annet fly da, gitt. Ja, kanskje greit å ta kald på den Oslo-lokalen også. Oslo Local, Lima, November, November, Romeo Oscar, overhead Ekeberg, 1400 feet, routing Nesoddtangen, Lima, Romeo Oscar. Ja, Safi, Lima, Alfa, Sule, vi er sydende av Ekeberg, Henning, Bunnefjorden, sydover. Roger, Lima, Romeo Oscar. Pass på at den er på riktig fjell. Lima, Romeo Oscar, nå rapporter trafikk, Oslo, ja. Det er fatt svårt, ja. Vi får trene på den der øvelsen med å legge seg i en god bank, sette knopp ned gjennom et høl, og så smeller den rett der bak, heller. Ser du når isen begynte å legge seg i Sandvika? Ja. Da er det spennende på seg skjøytene, da. Ja, jeg hadde en fantastisk tur i vinter på Østensjøvannet. Det var en sånn helt sånn krystallklar vinterdag, og stålis for helvete. Det var sånn masse folk, og folk grilla, og det var en sånn utrolig god stemning der oppå. Ja, perfekt. Oslo Approach, Lima November, November, Romeo Oscar. Request to stay on your frequency for routing Tofte, Drammensfjorden, return to Kjeller. Lima Romeo Oscar er prøvd. Roger, Lima Romeo Oscar. Lufthansa 1 Fox November, descend 5000 feet, Kunage 999. Just in the 1 Fox in November, it's in 5,000 feet, teenage 999. Jeg slipper den der inn- og ut-greiene, for det er bare styr for dem. Faris, ja. Det er smart. Vil du si noe til følgere av våre på cockpit-slamras, eller, Thor? Ja, det er veldig fint. Nå er vi ute og har en slags reunion, siden det er over et år siden sist vi var ute og alt sammen. Så det er veldig stas. Nordland 6071, kontakt Norway, 118-875. Turen ble jo ikke så lang. Den startet med å fly til Visby, var den på Gotland, det var den opprinnelige planen, men det gikk i dass på grunn av vær, og så hadde vi tenkt oss til Arendal, og det gikk i dass på grunn av vær, så da, i stedet så har det blitt to småreturer rundt Oslo i stedet. Men det er fint, det. Det er fint, vær på tur. Vi har jo med oss en ekte pilot her i dag, og en ekte en, ja. Han har ikke sagt et ord. Hvit, han er lamp. Han sitter på styrskrekk. Left is approved, han skal climb level 1000. Han skal til København. Marshall 531, right, turn right, Eric Bava. Han skal til København. Right, Eric Bava, Marshall 532. Og så har vi taxi landing light on. D-line 33 Papa, contact Norway Control, 118-875. 118-875, goodbye, B-line 33 Papa. Oslo Approach, Lima November, November, Romeo Oscar, request frequency change for Kjeller. Lima Romeo Oscar, order squawk 7000, frequency change is approved. Ha det bra. Squawking 7000, så lang Lima Romeo Oscar. Kjeller traffic, Lima Romeo Oscar, inbound via Groruddalen, 1600 feet. Som rapporterte en Stutz & Go da, i Sverige. Stutz & Go? Stutz & Go. Ja, det er jo det det heter, rapporterer. Hør det. Jeg er på finalen.
er så komisk når de der flygleiderne... De snakker jo svensk med GA-flyveren, ikke sant? Ja. De driver og bytter om mellom svensk og engelsk. Sigurd Erik. Når vi var på Karlskoga, da satt det tre sånne gamle gubber. Han ene hadde jo sovnet, tydeligvis et eller annet sånne forbrenningsutfordringer. Satt der og sov i stolen, da. Og så var det en annen fyr som der var landet, og de satt, og hver eneste landing, de så ikke der hvor han landet, da. De hørte, ja, det var riktig hård. Det er fjerde gangen i dag. Det var sånne der klappstolpiloter, vet du. Hva ble han da nå, da? Han er vel... Han var på base, han er på turn of base. Han glir nedover. Kjære trafikk, Lima Romeo, altså, turning final 1-2. Sett og gå. Det er en som klatrer ut. Ja, jeg ser den. Kjeller Traffic, Lima Romeo Oscar, joining right, downwind, 1-2. Kjeller Traffic, Lima Kilo Tira, make right hand turn for Oslo. Vi kan gå ned på gassen allerede, ja. Så vi har... Jeg har han i sikte, han som klemmer ut. Ja. Ja, jeg ser. Han gikk litt inn i skyet der nå, men... Kjeller Traffic, Lima Romeo Oscar, turning right base, 1-2. Den veien, og det er klart den. Det blir litt sånn tight den her. Hva er det? Kjeller Traffic, Lima Romeo Oscar, turning final, 1-2. Den har jeg. Ta den Tobias, ja. Der var vi nede. Very nice. Aldri sett deg så tøff før, Thor. Ja, for det er du som har sittet ved siden av meg. Åja. Ja, for det er sånne... Ja, det er... Fullt med sånne landinger også. Ja, den ble litt tight den der, men... Ja, det tenkte jeg noe om at... Det gikk jo veldig fint da. Ja, det gikk smidt, ja. Men jeg var litt sånn i tighteslag, men jeg satt og var liksom klar til å dra på hvis det skulle være et eller annet. Ja, en fin sånn engine-landing da. Ja, det var jo for så vidt. Kjeller Traffic, Lima Romeo Oscar, runway vekk etter. Kjeller Traffic, Lima Romeo Alfa, turning right for right down med runway 1-2. Taxi landing kan vi skru av. Er det wing flaps, retract, landing light, taxi light off, pitot, heat check off. Lights off, leaving runway, og den er grei, og transponder. Parking brake set, throttle, idle. Grei.